deg som fyller ditt år, ja deg vil vi gratulere. Alle i ring omkring deg vi står og ser, nå vil vi marsjere. Bukken ikke veie, syll oss omkring, danse for deg med hopp og sprett og spring. Ønske deg med hjerte alle gode ting, og si meg så, hva vil du mere? Gratulere! I denne filmen skal dere få en innføring i hva diabetes type 2 innebærer, og hvilke endringer man bør vurdere å gjøre i kostholdet ved denne sykdommen. Diabetes type 2 skyldes forstyrrelser i omsetningen av karbohydrater, altså sukker, i kroppen. Dette fører til forhøyte nivåer av blodsukker. Sykdommen skyldes at kroppen har en redusert produksjon av insulin og nedsatt opptak av glukose i cellene. Insulinresistens heter det. Hovedmålet med behandlingen er å regulere blodsukkeret slik at det verken er for høyt eller for lavt. Ubehandlet diabetes, den kan gi symptomer som trøtthet, vektreduksjon, tørste og generell slapphet. Og langtidskomplikasjonene som vi er mest redd for, det gir synssvekkelse og gir nyresvikt og hjertesvikt. Og så kommer da selve behandlingen, som er først og fremst livsstilstiltak, som kostholdsendring, økt fysisk aktivitet, vektreduksjon, og enten alene eller at vi må kombinere det med tabletter. Eldre med diagnosen diabetes type 2 som bor på bo- og behandlingssenteret får som regel tilbud om normalkost med diabetesdessert til. Det er fire faktorer som har betydning for blodsukkerstigningen etter et måltid. Type karbohydrater og mengden fiber, protein og fett i måltidet. I tillegg er tilberedningsmetoden man velger av avgjørende betydning. Jo mer man koker, steker og moser karbohydratene, jo raskere tas de opp i blodbanen og fører til raskere blodsukkerstigning. Det er flere grep man kan gjøre for å redusere blodsukkerstigningen. Man kan spise grønnsakene rå ved for eksempel å lage en råkostsalat. Dette er det beste. Men her må det tas høyde for at den eldre kanskje ikke klarer å tygge de rå grønnsakene. Man kan al dente koke grønnsakene. Det betyr kortere koketid enn for vanlig kokte grønnsaker. Jo mindre grønnsakene er bearbeidet, jo lengre tid tar det å bryte de ned, og dess langsommere blodsukkerstigning. Men igjen, dette forutsetter at de eldre klarer å tygge de al dente kokte grønnsakene. Man kan også erstatte stuinger med ferske grønnsaker, da stuinger er mer bearbeidet og vil gi en raskere blodsukkerstigning. Man bør også vurdere å redusere mengden potet, og eventuelt erstatte med rå grønnsaker. Økt fibermengde i måltidet gir en langsommere og jevnere blodsukkerstigning. I grønnsaker og fullkornsprodukter er det mye fiber. Av fullkornsprodukter kan man ta i bruk naturris og fullkornspasta i stedet for hvit ris og vanlig pasta, og samtidig redusere koketiden. Det er viktig å spise grovt brød som inneholder mer fiber enn lyst brød og loff. I diabetesdessertene er det en begrenset mengde både naturlig og tilsatt sukker. De er eventuelt tilsatt et kunstig søtningsstoff for å gi søtning uten å øke karbohydratmengden. Brukere med diabetes type 2 kan derfor spise disse uten problemer. Det er viktig å ikke se seg blind på karbohydratene og bare se på hvordan de påvirker blodsukkeret alene. Vel så viktig er det å ta hele måltidet i betraktning. Ved å inkludere proteiner og fett i samme måltid får man en langsommere blodsukkerstigning fordi måltidet bruker lengre tid på å bli fordøyd. Spiser man for eksempel desserten etter hovedmåltidet, ligger middagen foran i løypa og reduserer hvor raskt karbohydratene blir tatt opp i tarmen.